Velkommen til en presentasjon av min tur over Hardangervidda, som startet 28. februar 2013. Fra Finse stasjon var første etappe fram til Finnsbergvannet, der første leirplass ble etablert. Derfra gikk turen videre, forbi Krekja og Fagerheim og Heinseter til Selkjønslegre, en liten steinbu som er mange hundre år gammel. Derfra videre til Rauhelleren, og midt mellom Rauhelleren og Mårbu ble neste plass etablert. Etter en nydelig etappe på ca. 20 km ble fjerde leirplass etablert noen få kilometer ut på Mårvann etter å ha passert Mårbu. Turen fram til femte rasteplass gikk forbi Kallhovd, der det ble innkjøpt colaflasker, og ny leir ble etablert på turens aller høyeste punkt. Siste leirplass var noen få kilometer sør for Helberghytta. Derfra gikk turen videre til Gvepseborg, hvor jeg tok krossebanen ned til Rjukan og avsluttet turen med buss hjem. Her har det blåst i natt. Det er hardpakka. Jeg måtte bruke spaden for å skjære ut. Ja, det var der. Det hadde lagt seg innpå, så jeg fikk ikke plass til primusen inne i teltet. Den hadde jeg tatt oppi. Så jeg måtte ut i morges og ta bort sånn at det ble plass til primusen. Den sto rett ned. Masse snø som har pakka seg rundt. Så hadde det laget seg en lang skavl i enden av teltet. Så nå skal jeg prøve å grave fram igjen teltet. Først pulken, begynne å pakke pulk, og teltet er siste ting som går på pulken. Turen fram til andre leirplass ble en helt fantastisk opplevelse med flott vær og nydelige forhold før stormen brøt løs, men jeg var så heldig å komme til Selkjønslegre. Kom i går. Det var helt ålreit vær i går. Det var meldt storm i dag, og det stemmer helt. Så det betyr at jeg er nødt til å være her i dag. Ute så blåser det så mye at det nesten ikke er mulig å gå ut. Og det er for så vidt en grei temperatur inne. Skal vi se om vi klarer å få til det. Her er det 3 kuldegrader, tenker jeg. Det er godt og varmt. Og her er det veldig bra. Og her skal jeg være til i morgen. Da er det meldt helt vindstille. Og ikke så mye sol, men denne vinden kan jeg ikke være ute i. Det er i hvert fall 20 sekundmeter ute nå. Kanskje vi skal prøve å titte ut, skal vi se hvordan det går. Ja. Det blåser friskt. Her blåste det så langt inn på gulvet i natt. Ja, der er hytta. Ut en liten tur. Det er litt bredere nå.
Neste etappe var vestover mot Rauhelleren, og så østover igjen mot et punkt midt mellom Rauhelleren og Mårbu. Ja, dette teltplassen her til natt. Det er veldig kort, det er kanskje 30 cm ned til isen. Men det er nede i en bitte lite dalsøk, så jeg var ganske sikker på at det ikke kom til å blåse mye i natt. Men allikevel så hadde jeg på masse snø rundt. Da blir det lunt og godt inne i teltet. Så nå skal jeg pakke pulken og komme meg videre. Og videre, det var forbi Kalhovd og en bratt stigning, ca. 2 kilometers vei, til turens aller høyeste punkt. Det var et fantastisk vær, stille og vakkert. Da er teltet ferdig. Leir nummer 5. Ikke vært så nøye med snøen i dag. Det er ikke meldt på særlig vind. Så er det en fin bakket opp i vindretningen. Det betyr at uansett så kommer ikke vind til å ta mye her. Så nå er teltet klart for å krype inn. Det er litt bløtt akkurat her jeg går nå, men akkurat der teltet står skal det være ganske hardt og fint. Det blir ikke en grunn kuldegrope i dag også. I går var den veldig grunn på grunn av overvann på isen. Fantastisk plass. Det er bra. Gaustatoppen. Der. Flott syn. Om ikke lenge så er det Hellberghytta som siste målepunkt. Innom der og titter litt, for jeg går litt videre og slår opp teltet. Og så er det en liten kort dagsmarsj i morgen før jeg er nede med banen ned til Rjukan.